Klipp til en strømpe og kle den på ankelen og leggen. Strømpen skal være ca. 5 cm lengre enn forventet lengde på selve gipsen. Unngå skrukker. Legg en runde foring rundt ankelen. Foringen må ikke være for stram, men heller ikke for slakk. Husk å ha på nitrilhansker. Softkast åpnes under lunka vann. Dette for å redusere eksponeringen av isocyanater. Start med å legge gipsen fra tærne opp. Tærne skal ha fri bevegelse. Påse at alt blir dekt av gips rundt ankelen og hælen. Gipsen legges med 50% overlapp opp til ca. 3-4 cm under kneet. Klipp av. Gipsen må ikke strammes når den legges. Den skal ligge som en tettsittende strømpe. Skotskast åpnes under vann. Mål hvor lang ulasken skal gå opp på leggen og rull den ut i tre lag. Lag så en liten L-laske. Denne skal også være i tre lag. Legg først på U-lasken under foten og opp langs leggen. Brett den øvre strømpekanten over. Legg på eldasken fra kanten av softkassen under tærne og brett strømpekanten over. Så en ny runde med softkast for å fiksere lasken. Softkast, gjerne med farge, åpnes under vann. Legges med 30% overlapp. Formes for å gi god støtte. Ankelen skal være i 90 grader. Informer pasienten om trang gips og hva han skal gjøre.